Hei og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. I dag så har jeg med meg hun Nina. Hello. Og hun har jo dere ikke hilst på før her på kanalen. Men vi skal fortelle litt om deg selv. Ja, jeg er venninne av Anne-Marthe. Ja. Og jeg er opptatt av sminke, være ute, gå på fjellet. Og ja, jeg er vanlig tenåringsjenter som liker internett også. Så. Ja. Ja. Dagens video skal vi ta for oss tema Halloween. Så vi skal dekorere disse to gresskarene her da. Som blir faktisk veldig spennende, fordi jeg har bare dekorert gresskar en gang. Og det er første gang til Nina. Mm. Så det her blir interessant. Vi har sett en del videoer hvor folk har dekorert gresskar. Jeg synes det har vært en ganske morsom, avslappende video. Og vi har jo bestemt oss for å gjøre dette her ganske lenge. Og hvorfor ikke da filme det? Mm. Det er jo, kan ikke bli bedre enn det. Nei. Så det kan bli, det er konkurranse. Så etterpå skal vi ta legge ut på Snapchat, der vi spør hva dere synes om hvem som da har den fineste gresskaret. Og om dere ikke følger meg på Snapchat, så er det samme der Glam by NM. Jeg kommer til å legge inn et lite spøkelse her, så dere kan bare skanne spøkelse, så følger dere meg. Så da kan vi ta og dekorere gresskaret. Har du bestemt hvordan du skal dekorere det? Ja, varsågod. Ja, vi starter med å tegne på. Jeg må ta telefonen da. Ja. For jeg må se først. Vi har liksom planlagt hva type gresskar vi skal lage. Ja. Jeg har ikke åpnet mobilen min. Men skal jeg tegne over her først? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg bare tar det og gjør det. Jeg har aldri gjort dette med, så jeg er skikkelig rart. Jeg har ikke tegnet på akkurat hva jeg skal. Jeg skal bare lage litt sånn retningslinje. Åja. Hvor bløt blyant er? Jeg har 7 bløt. Jeg. Har du en litt færre blyant? 8B. Vi kan bytte. 8B? Din er bløtere enn min. Åja, sånn. Herlig. Her er 8. Nei, her er 5B da. Men jeg kan ikke prøve. Det kan hende det at den er på hardåra, men jeg vet ikke. Nei, det gikk bra. Jeg må litt tenke på hvordan den blir også neste år, neste år. Har dere noen gang dekorert gresskar i dere har gjort i år, så gjerne så må dere ta og legge ut bildet og tagge med det med Instagram-brukeren, som også heter Glam by Anne Am. Stort sett er det kaffe med på alle sosiale medier. Jeg tok faktisk ikke skjæren. Jeg tror jeg begynner med å skjære ut det toppen. Jeg kommer til å stinke. Du skal ha en større kniv. Ja. Jeg tror jeg skal skjære ut en retningsspinning rundt her. Eller det var kanskje litt smart å være med å ta denne. Nå er jeg skjært rundt. Vær så god med gang. Gønk ut her. Sånn. Hun må tisse på seg. Sånn skal min det. Han får litt skjevt smil. Åh, jeg... så søt! Han var litt søt da. Jeg tror at jeg sitter litt. Skal han ha to rundinger sånn også? Han ser jo helt koko ut henne nå. Se da. Nei, han så søt ut. Ja, da er det bare å begynne da. Ja, det her er store. Oi, shit. Fyr. Jeg har kjørt det helt sånn strek og klare. Wow! Lyser beinet der ingen har da. Nei, men det er blitt min heller. Så får du ta deg til beinringen.
Skal dere, hva planer dere er for Halloween da? Ja, det lurer jeg på. Jeg skal i hvert fall ta og kanskje få noen besøkende kan vende om. Det er vel det neste planen jeg har, eller så skal jeg faktisk være hjemme alene. Oi. Der er det fint. Jeg skal hjemme alene på Halloween, eller kan en onkel og deg her, eller om han ikke er helt sikker. Nei. Jeg skal skremme unga. Jeg synes det kunne vært for Sofie. Kanskje. Du fikk den! Første mann som kommer til. Æsj! Jeg vet det, du må skjære av. Oi, jeg burde ikke ha klart å legge det sånn. Æsj, det lukta! Jeg vet det. Æsj! Jeg visste ikke det lukta så gale. Det lukta ille. Hvor skal jeg legge kniven da? Bare legg den på siden av. Fasen. Ja, ja. Det verste av alt er jo å åpne litt. Se da. Ja. Kult. Det er det eneste negative måten til å skjære ut sånn gasker det inn og ut da. Ja, men hvis du bare sitter her da. Kommer det en sånn hos meg også bare på meg. Hæ? Ja. Altså bare hei hei. Reglene er egentlig at hvis det er for at du ikke skal skremme for små unger i hvert fall. Ja. Jeg hadde ikke at hvis du skrudd av utelyset så betyr det at du ikke ville ha besøk. Er det sant? Ja, hvis du noen har skrudd av utelyset, så kan du gå mot deg der. For da vil du ikke ha besøk. Men det er smart for gamle folk da. Jeg synes jeg ikke vil ha besøk. Og norsk folkere. Æsj. Deilig! Mange som pleier å bruke disse her nå. Frøa til matlaging. Ja. Det er veldig godt hvis du skal lage sånn musli. Ja. Så ser det lukta, ja. Skal dere kle dere ut på Halloween da? Bildet der, så må dere ta og skrive hva dere bildet. Har kledd dere ut som en bilde, gjerne legge på Instagram. Vi har bare fått det tatt og tegnet. Har du ikke begynt å skjære en gang? Ja, jo, jeg sa tegnet kryss. Å, wow. Jeg har nødt til å bare skjære ut en gang, og så plassere den andre igjen. Ja. Appelsin? Er dette godt? Æsj. Æsj. Du smakte ikke godt. Fordi det er skikkelig morsomt. Ja. Det ser sikkert veldig kjedelig ut når vi sitter der, men det er faktisk veldig gøy. Spesielt når man er med andre også. Ja. Når det er konkurranse. Det gjør alt mye bedre. Filmer du også sendt til folk gresskarret, dine gresskarret? Nei. Ok. Det er bra. Ja. Years later.
Jeg sitter og koser seg. Ja. Åh. Ikke ferdig enda. Ma. Kan du ta og stoppe filminga? For at dette her må komme til å ta en evighet. 500 years later. Jeg snart har det. Jeg er ferdig. Skal vi sette inn et lys, og så skal vi vise dere. Ok. Det er mye lys. I can feel my face when I'm with you. Oi! Det er styrker. Oi, jeg skal tenke på. Vi kan si en, to. En, to, tre. Wow! Jeg minnes det skikkelig skummelt på kamera. Wow, da ble vi skikkelig fine. Da skal vi ta og senke belysningen, og så dere kan få se på disse skjønnhetene her. Men vi tenkte at vi skulle avslutte videoen før det, sånn at vi slipper mot å skru på igjen lyset etterpå. Ja. Og nå må vi gjøre det uansett da, men... Ja. Ja. Til å få liksom perfekt da. Men vi vil gjerne takke deg for at du så på denne videoen her. Og om det likte den, så gir videoen en tommel opp. Og jeg håper at den ikke ble alt for kjedelig, siden vi egentlig bare satt der og delt opp det. Vi har skjert det ut, men vi har i hvert fall hatt det veldig morsomt. Og jeg håper at du vil ha en fremdeles flott Halloween. Og vi snakkes i min neste video, og så vil jeg gjerne takke Oline her for at du faktisk ble med i videoen. Takk for at vi kom med. Ja, og kan vi se deg flere videoer fremover? Ja, garantert. Ja, jeg blir ikke kutt og så lett. Men i hvert fall, da alt for lang og veldig interessant, så vil jeg bare si ha det bra. Ha det! Husk å følge meg på sosiale medier. Så dere kan følge med på litt sånn ferdig sine ting, og da... Vi har glemt å finne ut av hvem som vinner. Konkurransen? Ja, vi skriver i hvert fall inn her hvem som vinner konkurransen, og så får dere ha en god Halloween. Og så snakkes vi. Ha det. Ha det!